3. august 1952. For første gang var klokkespillet på Oslo Rådhus Kongesangen utover. Folk var tidlig på benen i hovedstaden, og utover hele landet, i bygd og by, forberedte en seg til fest. På Bygdøy følges tradisjonen fra krigens dager. Blomsterbuketter bindes på porten til kongsgården. Slekt fra fjern og nær kom for å hylle vår konge på 80-årsdagen. Kongen var til stede og ønsket prinsesse Margareta og prins Aksel velkommen da de landet på Fornebu. Den statlige prins Georg av Hellas kom med toget. Enkedronning Alexandrine, prinsesse Dagmar, prins og prinsesse Viggo hadde reist med båten fra Danmark. Kong Gustav den 6. Adolf av Sverige. Med det nye britiske jetpassasjerflyet kom hertugen av Edinburgh sammen med den 16-årige hertug av Kent. Dagens offisielle høytideligheter ble åpnet med festgudstjenesten i domkirken. Folk var møtt tallrikt fram for å bringe Hans Majestet de første lykkeønskninger. Ikke alle kunne få orkesterplass. Alle de kongelige var til stede ved gudstjenesten. Her kommer kronprinsfamilien. Kong Haakon, kong Gustav Adolf og enkedronning Alexandrine. Det flagget i byen og på havnen, og fra Akershus drønnet kongesalutten. Byen venter. Snart skal kongen kjøre ut. På Karl Johan var alle fortausplasser besatt da troppene i flott presisjon svingte inn fra sidegatene for å ta oppstilling. ...3000 militære mannskaper dannet æresvakt langs byens hovedgate. Regnet silte ned fra en blygrå himmel da kongens minneverdige triumfferd tok til. Og hvis regnværet huskes i fremtiden, så blir det ikke fordi det la en demper på dagen, men fordi den 80-årige monark trosset det og kjørte ut for å møte sitt folk i åpen bil. Ruten gjennom byen var meget omfattende. Den tilgodeså alle bydeler og var lagt slik at mange sykehus og gamlehjem ble passert. Brannvesenet hadde laget æresportal. Mange hundre tusen overbrakte nordmenns hilsen der bilen kjørte fram. Og en gjennomvåt kong Haakon hadde en vennlig hilsen, et smil til alle. Bare et par timer etter kjøreturen ventet 50 000 mennesker, så mange som aldri før på Rådhusplassen, på dagens annet store møte mellom konge og folk. Oslos ordfører brakte først en hilsen, og så talte Hans Majestet. Jeg har siden krigen fått mange breve, hvor jeg og folk rundt omkring i landet har spurgt, om det ikke var muligt for mig at skaffe dem en bolig. Desværre så er det ikke lykkedes
og desværre var det umuligt at gøre det. Men jeg føler mig ganske sikker på, at vi må tage det spørgsmål op, fordi at der er så mange landsmænd, som lider på grund af, at de ikke har kunnet få sit eget hjem. Hvis at jeg i dag kunne udtale et ønske, så skulle det blive at få inden alt for lang tid, at vi kan få bygget tilstrækkeligt, så hver norsk kan få sit eget hjem. Jeg vil takke hele det norske folk for al den elskværdighed og tillid, som de har vist mig igennem alle disse år. Det har bidraget til at give mig selv styrke til at udføre den gerning, som jeg påtog mig i 1905. Og jeg vil slutte med at ønske, at hver nordmand skal kunne få sit eget hjem, således at vi alle sammen kan sige, at Norge er et lykkeligt land. Kongens store dag blev festligholdt langt utover kvelden. Augustmørket senket sig over byen og landet. Konge og folk var en oplevelse rikere, var bragt endnu nærmere sammen. Den store filmen om kong Håkon den 7. Hadde premiere i 16 norske byer på samme dag. I hovedstaden blev filmen satt opp på Klingenberg Kino, og et tusentall i publikum var møtt fram for å hilse vår kongefamilie, som hadde tilsagt sitt nærvær. Medlemmer av regjeringen, Høyesterett og Stortingets presidentskap og ellers militære og sivile autoriteter var blant de innbudte. Kongens adjutant fra 1906, major Krag. Sjefdirektør Gunnar Jahn til venstre. Redaktør Martin Tranmæl og stortingsmann Einar Gerhardsen. Statsråd Langhelle. Hoffmarskalk Brock. Fylkesmann Platov, Admiralstabssjef Endresen, Hans Majestet blir mottatt av Oslo bys ordfører Brynjulf Bull, viseordføreren Rolf Stranger og direktør Kristoffer Aamodt. Gjensynet med kronprinsessen gledet alle. Prins og prinsesse Georg fra Danmark kommer. Det er direktør Aamodt som overrekker blomstene. Det lå en forventningsfull atmosfære over Klingenberg Kino før teppet gikk til side for filmen om kong Håkon den 7.